Religiøse mennesker har til alle tider hevdet at det er religionene og bare dem som kan sørge for at menneskene oppfører seg ordentlig mot hverandre. Ja, enkelte religiøse hevder at det er bare én religion, deres religion, som sikrer det gode livet i fordragelighet. Og at et sterkt levende religiøst samfunn er en forutsetning for trivsel og velstand. Da er det forunderlig at det ikke finnes noe empiri som bekrefter at sterk religiøsitet er en positiv bidragsyter til å skape samfunn der likhet, frihet og rettferdighet rår. Tvert imot, ser vi på verden som helhet, er det snarere en klar korrelasjon mellom fattigdom, urettferdighet, ulikhet og ufrihet og sterk gudstro. Mens de ugudelige skandinaviske landene skårer høyest på alle levekårsindekser, ligger mange av de mest religiøse landene på bunnen av denne skalaen. Det humanistiske tankegodset med sekulært demokrati og menneskerettigheter som viktige biprodukter er naturligvis av stor viktighet for utvikling av velferdsstaten. Det er altså et visst empirisk belegg for påstanden om at jo ugudeligere et samfunn er, desto mer vellykket er samfunnet når det gjelder vekst og rettferdig fordeling av godene. Egentlig er det jo ganske opplagt, ja innlysende. De ugudelige er ikke opptatt av det hinsidige og kan konsentrere sine bestrebelser og bruk av krefter på å løse denne verdens problemer. Og siden tankegangen ikke er begrenset av tro på tanker som ble formulert av mennesker som levde for mange hundre og tusen år siden, et tankegods som i mange henseende har lite å gjøre med dagens problemer, er vilkårene i de ugudeliges verden gode for nyskaping og utvikling av kreative løsninger.